God dag, god dag, Julenissen. Ho, ho, ho. Vi har mist is. Ho, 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 ho. Tror du det Julenissen? Er han mett i magen? Tror du Julenissen vil ha is? Han er veldig snill, tror jeg. Jeg vil ikke. Men du, David. Jeg tror han på sekken sin. Har han pakke? Er det noe pakke til David? Er det pakke? Oi! Er det pakke til oss andre? Er det pakke til farmor? Tusen takk. Er det til pappa? Tusen takk, Julenissen. Har du Rebekka? Du kan ta den. Og så, men pappa har Rebekka. Skal vi ha pappa? Skal vi passe på den? Så skal vi få den til mamma. Tror du det er noe til mamma? Skal du spørre om det? Tusen takk! Er det flere pakker? Nei, det var litt godt. Må han kanskje gjøre det til Mina? Ja. Skal du se her til Julenissen? Ja. Har du det? Har du det? Nå må vi vinke til han da. Kan du vinke?